Hei, mine venner. I huset bak meg, Nedre Blåsenborg nummer 3 i Stavanger, drev med lokal-tv-stasjonen ETV i mange år. Som har god greie på hvordan det har sett ut i Stavanger. Og nå synes jeg at Stavanger er i ferd med å forfalle. Det er så mye stygt de gjør, og så mye stygt de bygger. Og så har de gravt opp nesten alle gatene i hele byen. Så jeg skal ikke si, jeg liker veldig godt det de holder på med nå, nei. Så skal vi ta en liten tur rundt i byen og se. Ja, vi starter med noen bilder fra i går, tirsdag. Dette er Mosvatnet nær Stavanger. Som dere ser, så var ikke været noe særlig godt. Dette er en fontene som står i Kannikparken. Det er en bekk som renner ut i Breiavatnet. Litt senere så skal vi se hvor den renner ut. Det er en veldig fin skulptur, veldig fin liten park. Har stått der så lenge jeg kan huske. Ja, han renner altså ut her i Breiavatnet, som trent midt i bildet der. Dette er altså bilder fra i går, hvor det var et forferdelig surt og trist vær. Det regnet hele dagen, det var nesten ikke det der ute. Så det ble ikke så mye filming i går. Men jeg har jo fått filmet litt mer i dag. Altså, vi ble lovte et nydelig vær hele veien mens vi var i Norge av yr. Men du vet, yr det er jo, det er så dårligt. Kan ikke stole på de. Ja, Stavanger, de holder på å grave opp hver eneste gade. Synes det er helt sinnssykt. Det er så mye veiarbeid at det går an å, ja, det går an å bli skikkelig drittlei. Altså, det er, de har holdt på i årevis også, og det ser aldri ut som det blir ferige. Og er de ferige med en gade, så er det alltid en annen de kan grave opp. Jeg synes det der er virkelig utidig. Dette er det gamle sykehusbygget, gamle Stavanger sykehus. Nå brukes det av Roland fylkeskommune. Det ser for så vidt greit nok ut, men det er jo et gammelt bygg. Det er det ingen tvil om. Men i forhold til det de bygger i Stavanger i dag, så er jo dette nydelig. De bygger så mye stygt. Ja, her kan jeg bygge bekken, bildet tatt i dag, akkurat der han renner ut i Breiavatnet. Det var litt bedre bilder, eller bedre å ta bilder av i dag. Det var ikke så mye regn i dag, eller det har faktisk nesten ikke regnet i det hele tatt i dag. Det røde huset midt i bildet der, det er hovedkontoret til Norsk Antivelferd. NAV, så de forkortes det. Ja, dere ser jo på fontenen at det blåser relativt godt. Det er ikke noen sånn vindstille dag akkurat dette, nei. Det er mange rare gamle trær langs Breiavatnet. Dette her er det mest spesielle, synes jeg. Som jeg har tatt en sånn rar vei rett ut av en nedsegen stamme. Ja, dette her også ser jo litt spesielt ut. Det var flere av de før. En del av de har måttet gi seg. De har jo blitt så gamle. Ja, dere ser, det er jo mye vind, og det var ikke noe sånn kjempevær. Men det var veldig varmt i dag i forhold til hva du normalt forventer i Stavanger på denne årstiden. Det er ikke det, altså for oss som kommer fra Spania, så er det ikke så varmt, men det var mange folk i Stavanger som gikk i shorts i dag. Ja, denne statuen her, den er kjent for alle som bor i Stavanger. Den er rett med siden av nedgangen til under. Hvor i all verden er den underjordiske? Nei, den underjordiske, den er fjernet. Det er jo veldig tragisk. I stedet for den underjordiske så har, og et fint torg nå, så har du fått noe de kaller for Sevlandsørken. Tusenårsplassen skulle det hette, men det var det ingen som syntes at den fortjente. Så den har fått navnet Sevlandsørken. Torget, der er det ingen torghandler som har lyst til å være. De selger masse drit der da, men det er ikke torghandlere som gjør det. Stavanger Domkirke. Sist i filmen så var han jo dekket til med en presenning. Men, kjerker, det er ikke noe for meg altså. Kjelland derimot, han er en kjekke fyr. Står der og kikker nedover vågen. Kikker ut over dette her ødelagde torget. Jeg tror han synes det er trist at det ikke er noe liv. For det eneste livet som finnes her på torget nå, det er
Starbucks. Starbucks ligger midt i bildet. Tragiske greier. Altså, kommer du til Stavanger, så får du se akkurat det samme som du får se i hele verden. Starbucks og Burger King. Det er veldig trist, synes jeg. Hvorfor i all verden skal Stavanger kopiere det alle andre har? Altså, turister har vel lyst til å se litt nye ting, og ikke bare Starbucks og Burger King. Altså, her lå jo ærverdige Hauge. Den flotte konfeksjonsbutikken med skredder hadde de. De lagde kinouniformen og vårt, de kom derifra. Men nå er det bare altså Burger King. Triste greier. Jeg tenkte bare skulle vise litt av hvordan det så ut i havnen rundt omkring. Det er jo en del fine ting også, altså. Det er jo det. Altså, jeg er veldig glad i Stavanger, men jeg synes det er tragisk med alt det der de gjør som utlegger. Stavanger har en tendens til å få besøk av alt for mange store cruiseskip. Og nå der ligger en sånn 3-4 av disse store cruiseskipene inne i havnen, så er Stavanger etter mitt mening helt ødelagt visuelt. Sånn at folk som kommer der, de får jo ikke oppleve Stavanger. For det er de båtene de kommer med, de ødelegger hele miljøet. Jeg synes de burde vært tvungne til å ankre opp lengre ute i fjorden. Her er gamle Rogaland malt hvit med røde korstegn på. Akkurat hva det betyr, det må jeg si, det har jeg ingen anelse om. Her ser vi tollboden i høyre del av bildet, den gamle tollboden. Og et av disse cruiseskipene da. Hvis de bare ligger såpass langt ute, så gjør det ikke noe skade for sentrum. Men det er jo veldig stygt i gamle Stavanger med disse her cruiseskipene. Her er et nærbilde av tollboden. Den gamle tollboden. Stavanger er ingen filleby, heter det i en Stavanger-sang. For Stavanger har faktisk en telefonkiosk. Tenk, Stavanger har en telefonkiosk. Det er det ikke mange plasser som har lengre. Denne her er jo virkelig et klenodium etter hvert. Og så verker han. Du kan faktisk ringe med han. Han er ikke bare til utstilling. I Stavanger der er det en del fin gatekunst. Dere ser et eksempel på her. Litt sånn morsom dekorasjon. Dette er de ærverdige røde sjøhusene til Olav Thon. Se hva de har bygd bakom. Se hva de har bygd bakom. Altså, Stavanger kan jo ikke se sånn ut. Dette er galskap. Dette er litt finere. Dette er en fargegade. Øvre Holmegade, den er litt spesiell. Så Stavanger har blitt malt stort sett grå hele veien nå. Så alle fargene de har de da samlet i Øvre Holmegade. Det er kun der det er farger. Ellers er det grått og hvitt alt sammen. Veldig mye grått. I denne gaden ligger bøker og børst, så er den puben i Stavanger så har absolutt høyest pris. Så hvis du vil ha det dyreste ølet du kan få i hele Stavanger, så går du til bøker og børst. Her er lokalet. Sikkert kjekt nok det. Nei, jeg synes ikke det. Jeg var inne en gang for noen år siden. Jeg synes ikke det var noe særlig. Faktisk ikke. Men uteserveringen ser jo ok ut. Og. Men til Stavangers høyeste priser så sto jeg over. Jeg gikk rett forbi. Her er oljemuseet i Stavanger. Foran det, jeg synes det ser ut som en båsplass, jeg, for min del, altså. Det er noe av det styggeste jeg har sett. Dette her skal vist være oljehistorie. Ja, det er jo gamle greier fra oljeproduksjonen de har samlet sammen og så malt helt forferdelig.
Jeg synes det ser rett og slett helt forferdelig ut. Jeg kan ikke forstå at oljemuseumet skal bli skjemt ut av dette her. Altså, jeg har etterlyst farger, men det er ikke på denne måten jeg vil ha fargene. Jeg synes dette er skikkelig stygt. Ja, dette er bybroen i retning Jørpetau, holdt jeg på å si. Jørpeland og Tau. Sånn midt i bildet nå, så kunne vi tidligere sett sjøhusene til Øgrei, flotte røde hus. Nå har de revet de, og de har bygget et hotell som... Altså, selve bygningen i og for seg er det vel ikke noe feil på. Men all den gråfargen, altså, jeg synes det er så grått og trist. Hvorfor ikke male de røde? Og så har de blitt litt for store, og de fyller ut hele parkeringsplassen til Øgrei. Så dette er blitt for stort, men fargen, den er bare veldig trist. Selve bygningene er ikke så stygge, men gråfargen, den synes jeg ikke noe særlig om. Men det er jo smak og behag det da. Jeg synes det var finere når Øgrei lå der. Som sagt så har det vært en relativt varme dag i dag. Og på motsatt side så ligger en base. Det skjemmer ut Stavanger å ha en base midt i sentrum sånn. Den burde jo vært flyttet ut. Men se her på temperaturskiltet. Veldig varmt å være langt ut i september måned. Ja, her er Torsgården, som jeg viste sist. Den er da reven. Det var jo der det brant. Det var der Skansatt hadde studio for en del år siden. Men de ble jo ikke påvirket av branden. De flyttet ut før det. Veldig nær der vi hadde studio. TTV, altså. Og der er jo det bygget som jeg sto ut forbi i begynnelsen på denne videoen. Her har de rasert skikkelig. Altså... Husveik, han er lederen i Blindeforbundet, han bodde nå rett fra midt i bildet. Det huset har de revet, og de har erstattet det med noe som er så stygt. Og så er det også større, sånn at smalgangen, om ikke den var smal nok før, så har den blitt enda smalere. Jeg ser dette stygge greiene her de har gjort, altså. Jeg kan ikke forstå at Stavanger kommune kan ha godkjent noe så vanvittig stygt som dette. Vel var det gamle huset ganske slede, men å erstatte det med dette her, altså, jeg fatter ikke at det er lov, jeg synes det er en forbrytelse mot Stavanger. Og her var jo da Madland Radio og TV sin butikk. Den er jo også, det ser ikke ut, det tar seg bare rett og slett ikke ut. Stavanger er en småhus. By med små trehus, ikke noe sånn som dette her. Det skal se fint ut. Man må ikke ødelegge miljøet. Dette var altså da Husveik sitt gamle hus på litt avstand, og dette er Madland Radio og TV sitt hus. Lavado. Det ser jo bare ikke ut. Den interiører holdt jo til i det huset, det er ikke så helt forskjellig fra sånn som det så ut før. Og når forbi det så lå jo da meierienes salgssentral, hovedkontoret deres. Det bygget der, det falt helt fra hverandre, så dette er en kopi. Det er bygget opp bare som en kopi av det bygget som stod der før. Ute i Hillevåg også har de tenkt å ødelegge alt. De har tenkt å sette opp et så stort bygg at jeg har sett tegningene. Det er helt grusomt. De har lyst til å ødelegge hele miljøet her med siden av Hillevågsvatnet. Så nå skal vi bare ta med denne panoreringen her så dere ser hvor henne. På denne tomten her har de tenkt å sette opp en gigantiske skyskraber. Altså... Det kommer jo til å ødelegge hele miljøet med Hillevågsvatnet. Det er jo ganske fint nå, det må jo få lov å si. Men det kommer til å bli ødelagt. Dette er pølsesvingen 1. Til huset har de nettopp pustet opp, det har blitt veldig fint. Men hvis det skal være en skyskraber midt foran her nå, midt på andre siden av vattnet, så
så mister du nesten hele pølsesvingen en og sin verdi til det flotte huset. Det har vært sykkeløp her. Det jo hyggelig med sykkeløp. Og selvfølgelig så har Stavangers store syklist Kristoff blitt hedret med navn i veien. Vi elsker Kristoff. Så med dette bildet her så vil jeg bare få takke for at dere gadd se denne videobloggen også. Det er ikke en reportasje. En reportasje er redigert. Dette her er bare filmet. Ha en riktig, riktig god dag.